Takk skal du ha, president. Her var en par innlegg som krever noen korte kommentarer. Representanten Pollestad sier at vi må være klar over at det har ikke vært det har vært levert vekst tidligere også. Det er jeg helt enig med i, president. Men når det har vært viktig for oss også å markere at det skal være forutsigbar vekst og at det skal være objektive kriterier, så har det sin bakgrunn blant annet i at de to tildelingsrundene som var under det rødgrønne styret, de er altså enda ikke kommet ut av rettssalen. De er faktisk ikke avklart ennå. Der går tildelingsrundene som i rettsvesenet i dag. Og det er det som er litt av oppgaven, av tanken bak det med objektive tildelingskriterier. Det skal være lettere, og det skal være et rent konkurransemoment. Sånn at det kan være større forutsigbarhet for næringen, og at næringen på den måten skal legge mer ressurser i forskning og utvikling. Det er på den delen. Så, president, til det med replikken fra representanten Ingrid Heggø, den må jeg si, president, jeg har store problemer med i det hele tatt å forstå. I innstillingen så sier komiteen, og det her er altså en enstemmig komité, og jeg kan ikke minnes at Arbeiderpartiet i det hele tatt tok noen reservasjoner i forhold til det her. Komiteen deler regjeringens oppfatning om at det er nødvendig å øke både den offentlige og den private FoU-innsatsen. Komiteen merker seg videre at regjeringen i større grad enn for dagens forskningstillatelser åpner for tildeling til utviklingsformål. Komiteen støtter dette. Komiteen mener at flere tildelinger av FoU-konsesjoner må bidra til teknologiløftene i næringen, og at disse bør få et tidsperspektiv som bedre kan forsvare store investeringer. Det sier komiteen enstemmig i innstillingen, president. Og så er det altså sendt ut på høring en forskriftsendring som må oppfylle det her. Det er ganske merkelig, president, at Arbeiderpartiet kan mene at det her er å gå imot Stortinget, og at timingen er dårlig. Timingen kan da ikke være bedre, president, hvis det ikke er sånn at Arbeiderpartiet mener at det her må man vente med. All positiv utvikling skal man vente med. Det er den eneste motivasjonen jeg kan finne bak noe sånt. Jeg har aldri... Vi har, president, jobbet masse for oss å finne ut hvilken vei kunne replikkene komme. Den her... skrøyte meg sånn at jeg satt forstyrret igjen nesten. Her får vi altså klare merknader, en klar innstilling fra komiteen, en klar henstilling om at vi skal satse mer på forskning og utvikling, og president, så leverer statsråden nesten ordrett, og så er altså det timingen for dårlig. Den skjønner jeg ikke, president.